Jostein, i går stengte overgangsvinduet. Hvilken vurdering ble gjort på overgangsvinduet siste dag? Vi hadde ikke noe aktivitet i går. Det eneste vi vurderte mot slutten, det var i forhold til skadesituasjonen i en par posisjoner i laget. Det er på bedringens vei, og derfor så valgte vi ikke å gjøre noe før vinduet stengde. Det som var viktig i det vinduet her, vi har gjort tidlige overganger inn. Det er i forhold til at vi har solgt sentrale spillere ut i vinter. Vikheim ut, erstattet av Keita. Marvin ut på spissplass, erstattet av Høyland. Fossum ut i indre løper, midtbaneposisjon. Inn med Francesco. Florén ut på venstrebekk og Parr inn på venstrebekk. Jørgen Horn valgte vi å ikke erstatte fordi at Kim André Madsen er tilbake igjen fra skade. Alle sentrale tett på første elverspillere, så derfor var jeg tidlig ute for å gjøre de vesentlige overgangene, og derfor var det heller ikke noe aktivitet mot slutten av vinduet. Det vi gjorde i går var å legge ut Mathias Gjerdstrøm. Vi har et hull i utviklingstrinnet i forhold til kamparena andre divisjonslaget vårt, kontra tippeligaen, og vi syns at det er riktig for utviklingen til Mathias at han blir legget ut til Kongsvinger i Obos-ligaen og får spiltid der på veien mot vårt nivå. I fjor ble det sagt at stallen var for stor, og for mange som ikke fikk spille nok på det nivået de ønsker. Hvordan er balansen og antallet i troppen i år? Vitsen er at vi har en plan med alle inn mot første elveren over tid. Og når det er avsporing på det, så går den til andre klubber. Det vi har hatt litt fokus på, det er å kutte avstanden, spesielt med spillere over 26 år som er for langt ifra elveren. Det hindrer litt utvikling av unge spillere, og det er det vi har brukt litt tid nå på å kutte, så vi er 3-4 mindre enn vi var for ett år siden i stallen. Du og BP og teamet er veldig komfortable med den stallen vi har nå. Ja, det er vi. Uavgjort første kamp mot Brann, tap mot Rosenborg. Litt stress rundt klubben i forhold til resultat, men det kommer. Flere og flere spillere tilbake for skade. Vi hadde en del skadet spillere de siste ukene, men nå ser det bare og bare ut. Og noen av de nye som du nevnte som har kommet inn som direkte erstatter er nå også i ferd med å komme i gang, så de kan vi også forvente en del av utover noen våren. Ja, vi har aldri solgt eller mistet så mange sentrale første elverspillere som det vi gjorde i år. Så det vil ta litt tid med samhandlinger og spillere sammen, men vi har jo verdens beste byggmester i Bjørn Petter Ingebrigtsen som trener i forhold til det. Og du er en sindig stryning, Jostein. Du henter ikke spillere over en lav sko hvis du ikke er absolutt nødt. Her gjøres det nøye vurderinger. Ja, det er jo en vurdering sammen med trenerteamet i forhold til de behovene vi har, og i forhold til de forventningene om at Strøm skal se og skal bli et topplag. Og hvis det skulle bli for ille, så åpner vi et vindu til sommeren, og da kan du eventuelt dra kortet.